Ok, da skal vi litt videre med oppgaver til uke 37. Det bare en liten oppgave I boka igjen, og så en litt større, mer Excel-basert oppgave. Og den her fra boka, den heter 725. Da var det en liten sånn nøtt, kanskje, på slutten der. Et lite triks som vi må gjøre for å komme, eller for å finne en enkel måte å finne svaret på I hvert fall. Så dette også eksamensoppgave fra NHH. Det fem produksjonsenheter. Så vi tenker oss, ja. Noe sånt. Og så det, de skal lage et antall varer her da. De skal lage 10 varer hver seg. Og så det fortsatt sånn, ja, det litt upålitelige opplegg her. Fordi det 10% sannsynlighet. For feil. På hver vare da. På hver produsert vare så det 0,1 sannsynlighet for at den faktisk defekt da. Det jo litt mye kanskje I praksis, men det vel mest for øvelsens skyld her da. Ja, og så det uavhengighet, det at skal vi se. Ja. Så om det oppstår en feil på vare nummer 3 her sånn, så har det ikke noe å si for sannsynligheten på feil for vare nummer 4 og 5, og det har heller ingenting å si med sannsynligheten på feil på de andre maskinene, så det skjer helt uavhengig at det inntreffer en feil da. Så da første spørsmål, hvis x antall varer med feil for en gitt maskin, eller gitt enhet, så blir jo det en tilfeldig variabel. Vi skal lage 10 varer, og så teller vi opp antall med feil. Ja, da det spørsmålet, hva slags fordeling kan vi bruke på det? Ja, det ligger vel I kortene med noe binomisk her. Vi har et antall uavhengige forsøk, og så teller vi opp antall. Altså disse kan ha to utfall, enten så det OK, eller så det ikke OK. Hvis vi statistikere, så kan vi skrive sånn. Komplementet til OK. Det ikke OK. Så dette 90% og 10% her for hver av maskinen. Og dette skjer helt uavhengig, og hvis vi teller opp antall sånne på, på 10 forsøk, så må vi få binomisk. Med parametre N og P. N blir da 10 forsøk, og P blir 0,1. Og sannsynligheten da for var det x større lik 4. Ja, den finner vi, det var den vi var spurt etter, den finner vi enten med en tabell eller med Excel. Greit å skrive om til en venstre side ulikhet og ta komplementet. Husk på diskret fordeling, vi må være forsiktige når vi snur her sånn, fordi vi kan bare ha 0, 1, 2, 3, 4, 5 og så videre. Så større lik 4, det inkluderer alle ting oppover her. Det motsatte av det blir mindre lik 3.
Ok. Og ja, dette her gjør vi da I Excel direkte ved å bruke den 1 minus binom. Dist heter den for tiden. Og så må vi gi da antall forsøk som 10. Ok, da må vi skrive 10. Nei, nå tror jeg jeg tar det feil her. La oss se på hvordan det ser ut, tenker jeg. Ja, vi må sette den grensen der sånn. 3 der, og så 10 forsøk, og så sannsynligheten selvfølgelig 0,1. Og så var det true eller sann her da, fordi at vi vil ha en kumulativ fordeling. Ja. Og Excel påstår at dette, når jeg tar 1 minus dette her sånn, så skal det bli 0,0128. Ok, da har vi et svar. Da må vi se om det virker fornuftig I sammenhengen her sånn. Det 10 forsøk, og det bare 10% eller 0,1 sjanse for å få en feil I hvert forsøk. Det å da få 4 eller flere feil, det føles I hvert fall ikke som det bør være så særlig sannsynlig. Så det kan godt rime at det skal være så langt nede som dette sånn. Så 4, det ganske mange feil når det bare 1% eller 10% sjanse I hvert forsøk. Så vi tror på svaret. Og så kom spørsmålet som var litt mer av en påskenøtt, kanskje. Hvis Y er like antall varer med feil ved den dårligste. Dårligste maskinen. Dårligste enheten. Det vil si den som da viser seg å lage flest feil, så lar vi Y være antall feil på den som har flest feil. Så skal vi finne sannsynligheten for at Y større eller lik 4. Så da får vi se. Det klart at den sannsynligheten må være større enn den vi fant I A, for da så vi på en bestemt maskin, og at den var større enn lik 4. Her ser vi, får vi lov til å se på den dårligste av 5. Så det litt mer sannsynlig at den faktisk går over 4 enn at 1 bestemt gjør det. Men det slett ikke lett å finne sannsynlighetsfordelingen til Y her sånn, og så begynne å regne på det. Den jo da maksimum av 5 ulike binomiske variabler egentlig. Så hva sannsynligheten for at den 4 eller mer, det ikke så direkte så lett å sette opp. Så det noen av dere som fikk til den, la oss si, uten å se I løsningsforslaget. Det står vel et hint I løsningsforslaget, ikke? Det her krever, det kanskje mulig å gjøre det direkte, men du kan gjøre det veldig lett hvis du får en veldig god idé. Da. Men det å få en veldig god idé, det ikke så lett, alltid.
Nei. Eller liksom på tekst at det blir... Så det vi må gjøre her, det også å tenke litt på hva som kan skje. Ok, hvis vi sier... Hvis vi tegner sånn da, dette venstre gode og høyre dårlige for hver av maskinene, så kan det jo være 8-2, 7-3, 10-0, 9-1. Og 6 og 4. For eksempel, det et tilfelle hvor y større eller lik 4. Her y lik 4, ikke sant? Den dårligste maskinen viser seg å være her borte, og så y blir da akkurat lik 4. Det en mulighet, men... det kunne jo være da... Ja, det kan være mange andre muligheter. Så hvis du prøver å jobbe deg direkte på dette her sånn, så vil du sitte og surre med dette her sånn. La oss tenke på det motsatte av at y større eller lik 4. Hva komplementet? Hvis vi sier at a hendelsen y større eller lik 4. Det jo helt klart at hvis vi klarer å finne sannsynligheten for komplementet, så har vi også sannsynligheten for A. Det har vi jo umiddelbart. Så hva blir A-komplement? Hvis... Det så gir jeg mindre vel lik 3. Ja, vi må tenke litt. La oss si at hvis vi formulerer y verbalt, den har sagt, så sier y at eller a da. Nå må jeg passe litt på det. A sier minst en maskin eller en enhet lager mer enn 3 feil. Det på en måte det intuitive bildet av hva y større lik 4 betyr. Det betyr at det minst en av disse maskinene som har mer enn 3 feil, altså 4 eller flere feil. Og det nok at for eksempel maskin 5 gjør det. Men det kunne godt være to som gjør det, og det kunne til og med være enda verre her. I så fall så blir y lik 5. Hva det motsatte av at minst en av de har mer enn 3 feil? Kan det være mer enn 3 feil? Det kunne da egentlig bare være 2. Nei, altså for y skal være 4 eller mer da. Så det må være minst en av dem som har 4 feil eller mer da, altså mer enn 3. Siden vi regner heltallet her, så blir det mer enn 3. Det blir da 4 eller 5 eller 6 eller 7 eller og så videre. Ok, det motsatte. Eller ja, en måte å formulere det motsatte på er at alle enheter har 3 feil eller færre. Ok. Så for at A ikke skal inntreffe, så må det være sånn at ok, her en 2-er, her en 3-er, men dette går ikke. Vi kan ikke ha en 5-er der, vi må ha 7-3 for eksempel. Vi kan ha 9-1. Vi kan ikke ha 6 og 4, men vi må ha for eksempel 8 og 2 her sånn. Så det bare ett eksempel hvor A-komplement inntreffer og ikke A.
Og poenget her at det mye lettere å regne på dette her sånn. Fordi maskinene opererer uavhengig av hverandre. Og vi klarer å finne sannsynligheten for en enhet og ikke ha mer enn tre feil. Og siden det fem uavhengige enheter, så den sannsynligheten for at alle gjør det, den blir bare å gange sammen de fem sannsynlighetene som like. Så skal gjøre det formelt, så kunne vi sette opp, nå vi da på B. XI like antall feil på enhet I. Da vil jeg si at og komplement kan vi skrive som sannsynligheten for at XI mindre lik 3. Eller ikke sannsynligheten, men det den hendelsen at XI mindre lik 3 for I lik 1, 2, 3, 4 og 5. Så det fem uavhengige hendelser som vil få samme sannsynlighet, fordi det samme fordeling på disse variablene. Så sannsynligheten for ikke A, den blir altså sannsynligheten for XI mindre lik 3, ja, eller sånn her. XI mindre lik 3 ganger sannsynligheten for X2 mindre lik 3, og så opp til X5 mindre lik 3. Så det bare å gå inn I, her kan vi bruke Excel, dette jo nå en binomisk sannsynlighet. Den står der. 0,987. Så dette blir 0,987 noe I femte. Det blir 0,9376. Og sannsynligheten for A blir da bare ved vanlig komplementlov 1 minus dette. Så det blir det tallet som står der, 0,062. Så dette var en liten sånn nøtt. Det selvfølgelig ikke mange. Du blir ikke spesielt populær hvis du lager veldig mange sånne på et eksamensett, for å si det sånn. For at dette sånn. Hvis du får rett ideen, så gjør du det ganske fort, og hvis du ikke får den ideen, så gjør du ikke oppgaven I det hele tatt. Så vi kan ikke ha så mange sånne. Jeg vil nok ikke lage en sånn oppgave I det hele tatt, da, for å si det sånn. Men jeg synes den litt morsom, men den kanskje ikke så egnet som en skoleeksamensoppgave. Men det et veldig fint triks hvis dere sliter med å finne en sannsynlighet noen gang, så prøv å tenke på det motsatte. Det kan ofte være veldig effektivt. For eksempel hvis du har en pokerhånd som har fem kort, Og så sannsynligheten, eller hendelsen A, at du får utdelt minst. Et par. Det vil si at minst to av disse her for eksempel femmere. Og så, de andre kan være hva som helst, men du har mulighet for at det kan være et par til, eller 6, 7 og et S, eller noe sånt nå. Men det å få minst et par. Sannsynligheten der ikke spesielt lett å regne ut hvis du sitter og ser på det sånn som det her. Men derimot sannsynligheten for å ikke få et par. Ganske lett, for da vet du mye, da har du mye mer styr på hva som trenger å skje. Så du kan trekke ut først 1 av 52.
kort. Men når du har gjort det, trukket det første, så må du trekke et nytt som ikke er, da, la oss si en femmer. Så du må trekke ett av 48. Og så har du trukket ut to forskjellige, så det tredje må du da trekke fra de resterende 44 og så videre, ned til da 1 av 30, eller 40 her, og så 1 av 36. Så antall valg blir vel da, hvis jeg husker riktig, blir 52 ganger 48 ganger 44 ganger 40 ganger 36 muligheter for å velge. Som gir deg en femkorts hånd uten et eneste par. Og så må du dele det antallet valg på totalt antall, som er binomisk koeffisient 52 over 5, vel? Ja. Det er mulig at detaljene her ikke stemmer helt, men jeg tror det skal være riktig. I hvert fall så er det veldig lett når du ser på det motsatte av A her. Ok. Det var et lite sidespor. Nå skal vi kaste oss løs på den siste oppgaven her. Den er litt mer rettet mot å bruke Excel. Her. Så den har ikke i noen bok eller noen ting, den står bare i dette oppgavesettet. Og det er dette taxiselskapet i Trondheim, dette Reidars bort- og heimkjøringslag. Mållaget blir fornøyd. De har 30 drosjer. Og vi ser vel da på lørdag kveld, altså et eller annet skift da, men for eksempel lørdag kveld, så er det veldig kjekt at alle disse bilene er operative. Så dette her minner litt om den oppgaven fra forrige uke, fra en eksamen i statistikk 1 med overbooking av flyseter. Det har litt samme problemstilling her, at man må vite litt på forhånd hvem som egentlig skal kjøre disse bilene, akkurat som man bør vite hvem som skal være med et fly, sånn noenlunde. De som skal være med bør i hvert fall vite om det selv. Så de må forberede seg litt, de som har tenkt å kjøre på lørdag kveld, de kan ikke sitte til lørdag morgen på fest og så videre. Selv ikke i Trondheim. Så det skjer da at man sier at den og den sjåføren skal få kjøre på lørdag, men han blir da syk eller et eller annet skjer, så han kan ikke møte. Så hvis det er en sannsynlighet på 0,98 for at en planlagt sjåfør ikke kan stille på jobb. Og da må selvfølgelig enten bilen stå parkert, eller så må man få tak i en annen som er villig til å kjøre. Så vi skal spille litt med å kanskje bestille litt flere sjåfører og så se hva som skjer for forskjellige antall eller forskjellige scenarier her da. Så N er antall sjåfører. Bestilt, skal vi si det, eller booket. Ja, ikke så veldig godt norsk ord egentlig, men det er de som er, hvis du sier at du sier at 32 skal forberede seg på å kjøre, og så kommer lørdagskvelden, og så dukker alle 32 opp, så må da to av dem ta seg fri allikevel. Men de bør i hvert fall være forberedt på å kunne jobbe. Ja. Og så lar vi xn, det er da en tilfeldig variabel, det er antall sjåfører
oppmøtt, kan vi si. Jeg vil si som I stand til å jobbe, så de oppmøtt og promille under sperregrensen. Ja. Så det foreløpig oppsettet på A. Så vil vi snakke om sannsynlighetsfordelingen til xn, og vi vil bruke en binomisk fordeling. Hvilke forutsetninger det vi må gjøre for å kunne gjøre det? Egentlig, vi kan jo bare tegne her, for at her det på en måte en sånn situasjon hvor du har et forsøk da også fortelle den og den sjåføren at du kan komme på jobb på lørdag klokka da og da, og så det enten OK han kommer, eller ikke OK. Kommer ikke, så sannsynligheten her da 0,98. Og ja, vi kan bare si det kort at den grunnleggende forutsetning at det valget mellom å komme og ikke komme, det skjer uavhengig fra sjåfør til sjåfør. Så da, så lenge det ikke på en måte omgangsvenner som da kanskje går på samme fest eller noe sånt, eller på en eller annen måte påvirker hverandre til å ikke møte opp, så kan vi si at det uavhengig. Og så skal det også være samme sannsynlighet for alle sjåførene, selvfølgelig. Og det kanskje mer tvilsomt. Noen har større familiebelastning eller et eller annet sånt, og så har lettere for å da måtte melde pass. Så det ikke sikkert at de forutsetningene 100% realistiske, men kanskje ikke verre enn at det går an å bruke en binomisk sannsynlighet allikevel. Så vi jobber videre ut fra det, og så sier vi, ok, hvilke parametre skal vi så bruke? Hvis vi sier at xn blir binomisk. Ja. Det ligger nesten litt i kortene her, men n jo antall forsøk, så det blir en n der sånn. Antall sjåfør som booket, og p blir jo den sannsynligheten her oppe da. Så hvis vi bruker 30 og p er 0,98, så blir det binomisk 30 og 0,98. Ja. Så det var litt teoretisk, og så litt mer beregning da. La oss si og se. Hvis forsiktige eller sparsommelige og bruker bare 30 sjåfører, hva da sannsynligheten for å mangle sjåfør, det vil si at xn mindre enn, eller hva skriver sånn da, mindre eller lik 29. Da det nok at 1 faller fra, så den sannsynligheten her, vi kan regne binomisk på den. Her står det en binomdist med 29 og 30, 0,98 og true. Og det blir ganske høyt, antagelig litt høyere enn vi liker hvis vi eier dette drosjeselskapet. Den 0,45, 0,46. Så det betyr at hvis vi gjør det der, så vil jeg omtrent annen hver lørdag kveld, så står 1 av 30 biler. Eller kanskje mer, uten sjåfør. Ja, vi må ta dette litt kvikt, for tiden begynner å gå her. N lik 32. Så at den xn-variabelen her sånn, den forandrer seg selvfølgelig når vi forandrer på
n, her skal det være 32. Hvis vi setter n lik 30, så kan jo ikke xn være mer enn 30. Den kan maksimalt være lik n. Men hvis vi setter n lik 32, så kan xn være i prinsippet 0, 1, 2, men sannsynligvis 30, 31, 32. Den kan være til og med 32. Men hva sannsynligheten for at den vi mangler sjåfør her? Jo, det blir bare akkurat samme oppsett som før. Det blir den binomdist, og det blir 0,026. Så nå går det mye bedre i forhold til å kunne bemanne alle bilene. Men vi får muligens et annet lite problem, eller sjåførene får i hvert fall et lite problem. Fordi at noen har måttet forberede seg på å jobbe, og så kommer de, og så er det for mange sjåfører, så de må finne på noe annet da. Så det var vel også spørsmål her i det. Hva er sannsynligheten for at det møter opp for mange sjåfører? Jo, det er sannsynligheten for at xn er større enn eller lik 31, da. Så det må bli 1 minus sannsynligheten for at xn er mindre eller lik 30. Og med xl så finner du da at den blir nå 0,87 omtrent. Så det betyr at det skjer nesten hver lørdag da, hvis du har 32 på lista og du skal ha 30 biler, så vil det stort sett alltid være sjåfører til overs. Og det liker kanskje ikke sjåførene så godt. Så det noe vi skal frem til på slutten her, og så prøve å balansere disse to ulempene. Hvis du har for få bestilte sjåfører, så går du gjerne biler uten sjåfør, og har du for mange bestilte sjåfører, så blir det mange sure sjåfører. Så vi skal finne en balanse i dette, det er egentlig formålet med oppgaven. Ok, la oss se på spørsmål. Ja. Finn minste n som er sånn at det er under 5% sannsynlighet for å mangle sjåfører. Ok, det må man da tenke litt på hva det betyr. Men hvis vi skriver det opp matematisk, så betyr at vi ikke mangler sjåfører. Det betyr at xn er større enn 30, større eller lik 30. Xn er antall oppmøtte sjåfører, så hvis xn er større eller lik 30, så mangler vi ikke sjåfører. Så den sannsynligheten skal være mindre enn eller større enn. Ja, nå omformulerer jeg litt her, men den skal være større enn 0,95. Det vil si sannsynligheten for å mangle sjåfører, altså at xn er mindre enn 29, skal være mindre enn 5%. Ja, da må vi gjøre et litt oppsett i Excel, hvor vi kan lage en kolonne med mulige n-verdier, altså reserverte sjåfører. Så bare regner vi ut denne sannsynligheten her sånn, og så kan vi kikke inn hvor den går under 0,05. Så det er ikke noe stort hokus pokus. Vi sier at n, jeg kan jo prøve meg frem her, jeg prøver å gjette at det skjer et eller annet sted mellom 30 og 34. Og så sier jeg at sannsynligheten for å mangle sjåfør, jo det er noe en sånn binomisk sannsynlighet som dette her.
Og så bare regner jeg ut den for n lik 30, og så kopierer jeg formelen nedover sånn at den gir for 31, 32 og så videre. Og så ser jeg bare enkelt at jeg kan gå til n lik 32. Og får da cirka 0,025 eller 0,026. Okay. Ja. Så det var det i O og F. Det spørsmål. Hvis vi setter n lik 32, altså der hvor vi har en lav sannsynlighet eller en tilfredsstillende lav sannsynlighet for å mangle sjåfører, hva da forventet antall overbukkede? Dette blir rene gymøvelsen i statistikk. Men hvis vi har 32 bukkede sjåfører, så kan det være overskytende enten 0, 1 eller 2. Det at det null overskytende så overskytende kan være 0, 1 eller 2. Det null overskytende hvis jeg bare skriver det sånn her, hvis xn mindre lik 30. Det en overskytende hvis xn eksakt lik 31. Og det to overskytende hvis xn lik eksakt lik 32. Så vi må finne sannsynlighet for de tre utfallene der. Det greit å gjøre i Excel. Og så må du bare gange sammen de sånn parvis og summere for å finne forventet antall. Så her nede har bare summert sannsynlighetene for å sjekke at det blir 1 der. Og så det forventet overskytende et sumprodukt av den kolonnen og den kolonnen. Ja. Skal vi se. Og så blir det mer og mer Excel her. Men se att både lösningen ett litet lösningsförslag här sån och den Excel-filen ligger på fronter. Så den är identisk med den filen jag sitter och eller står och håller på med här så det kan checka. Sjekke det oppsettet for dere selv i fred og ro. Så på G her, så det, ja, det en viss tekst her sånn, som går forut for det. Men vi regnet litt på noen sånne risikosannsynligheter på 5% og sånn for å mangle sjåfør, men i praksis så vil en som driver en business, han vil bare være interessert i å ja, han ser at alt dette her kostnader på en måte. Så det å ha 29 sjåfører og 30 biler på en lørdag kveld i Trondheim, det et tap fordi du har en bil du ikke får brukt. Sjåførene blir sure hvis det blir veldig sånn at det hvis du bestiller 50 sjåfører, så har du selvfølgelig null risiko for tap på grunn av en bil som står utbrukt, men du, sjåførene vil ikke være så veldig happy med den type risikodekning. Da. Hvis du har 30 sjåfører, så har du sannsynligvis ingen sure sjåfører. Men stor risiko
får tap da på grunn av at du mangler sjåfør. Så du må balansere et eller annet sted denne risikoen her, sånn, mot de sure sjåførene, og for å gjøre at sjåførene ikke skal bli sure, så kan man gi dem som grupper og sånn en ja, litt kompensasjon for å gå med på at vi avtaler at så og så mange flere forbereder seg på å jobbe, og så blir det kanskje noen da som ikke jobber allikevel. Så det kan gå inn som en kollektiv lønnsøkning eller et eller annet i en turnusordning, whatever. Men i hvert fall så kommer det nå et par parametre her sånn, det er K, det er tap, kan vi si. Ved en ubrukt bil på en lørdag kveld, la oss holde oss til det skiftet. Så det bør han da kunne klare å estimere forventet tap på det. Og så har vi et beløp som må avtales, det er S. Det er kompensasjon. Per overbukket sjåfør. Så hvis han setter n lik 33 for eksempel, så koster det 3S i kompensasjon. Og det er en slags forsikring da, mot å ikke måtte la biler stå, som da koster K per bil. Så med disse sannsynlighetsmodellene og så videre her, så skal vi prøve å regne oss fram til en balanse mellom ja, eller du kan regne fram til hva som blir den totalt minimale kostnaden og så finne den antall sjåfører du bør bruke gitt av forskjellige beløp på disse her. Sånn. Så da har vi problemstillingen klar. Vi har N er det antall sjåfører vi bruker. P er den sannsynligheten, den er foreløpig gitt til 0,98. Sannsynligheten for at det ikke møter opp. K er tapet på en ubrukt bil. S er det du må avtale og betale for å overbukke sjåfører. Så første eller oppgaven i G da, det å lage et Excel-oppsett som kan lese inn disse parametrene her sånn og så beregne den totale kostnaden. Og det kan sikkert gjøres på mer eller mindre avanserte måter. Her en relativt enkel måte. Jeg bare står P, N her, og så har jeg satt 5000 for K og 500 for S. Så det er de cellene der som bestemmer de parameterverdiene. Her står antall oppmøtt. Det er bare en kolonne med tall. Så jeg har bare satt litt tilfeldig fra 24 til 37, for jeg tenker meg at et eller annet sted der må disse tallene ligge. Så her står det ikke noe, dette er ikke noe formler eller noe, her står det bare tallene nedover. Her står det derimot noen formler. Og det er sannsynligheten for at det er så mange oppmøtte, gitt at N er verdien som står her. Ok? Og at P er den, så den avhenger av N og P. Hvis du ser på den, så kunne du egentlig sagt at okay, det skal være binom, dist, og så referanse til den cellen da, for eksempel, hva blir det for noe? Det blir F31, og så
semikolon. Referanse til cellen med N, som D29. Og så referanse til sannsynligheten. Og så en true, fordi at vi skal ha en binomisk sannsynlighet. Nei, false, fordi vi ikke skal ha en, ikke skal ha en kumulativ sannsynlighet. Så jeg skal ha den eksakte sannsynligheten for at x n 27, gitt at n 30, og sannsynligheten 0 i 88. For å få dette til å funke i Excel, så med det oppsettet her sånn, så må vi si at okay, hvis n 30, og her står 31 oppmøte, så kan jeg ikke skrive binomdist 30 forsøk, 31 suksess. Da blir Excel sur. Det vil si den gir meg en feilmelding. Så hvis dere ser her sånn, så står det en liten if her sånn. Så jeg tester først at det som står i cellen der er mindre eller lik antall forsøk. Og så, hvis den det, så bruker jeg den riktige binomiske sannsynligheten. Hvis den derimot det tallet her større enn antall forsøk, så skal jo verdien være 0. Jeg kan ikke få 31 oppmøtte hvis jeg bare har bestilt 30 sjåfører. Så derfor den lille if-testen sånn. Det står vel i oppgavebeskrivelsen for så vidt også. Du ser nå, hvis jeg nå flytter her, skifter den til 32 her nå, så ser du på de sannsynlighetene for 31 og 32 her, at de blir... Plutselig blir det sannsynligheter her sånn som ikke 0. Så det var en liten teknisk detalj. Ja. Så det de sannsynlighetene her sånn, som vil være viktige da. Her står det antall sjåfører i manko, det ikke noe hokus pokus, det jo bare... Du skal ha 30, men hvis det oppmøtt 29, så blir det da 1 i manko. Så den vel egentlig da 30 minus antall oppmøtt, så lenge det færre enn 30 oppmøtte. Ellers er det 0 i manko. Så forventet tap ved manko, det det som står her. Cellen der. Hvorfor andret den seg veldig? Ja, det gjorde den sikkert, kanskje, skal vi se. Ja, det fordi jeg satte 30 der. Så du ser, det du tar den summen der som per ja, den K-en her sånn, som tap per bil. Det vil si tap per manglende sjåfør. Så ganger du med forventet antall manglende sjåfør. Så det den kolonnen der sånn. Ganget parvis med disse sannsynlighetene, og så summert opp. Så hvis du bukker 30 sånn her, og du har 5000 per bil tapt, så har du et forventet tap på en veldig nær 3000 kroner. Men du har null kostnad ved overbooking. Kostnad ved overbooking veldig enkelt. Det bare n minus 30 ganger s. Så n antall du bestiller, antall overbruk da n minus 30, og så ganger s. Og n jo det som står i cellen her. Skal se, nå, ja, vi bare holder på litt grann til, så blir det helg i denne uken også. Så totale kostnaden da bare summen av disse to her.
Ok, så det var G. Det det som mest av jobben her egentlig da. Å få laget det oppsettet. Ja. Etter G så kommer H. Test oppsettet med 5000, K lik 5000. S lik 1500. Da skal jeg finne N lik 31 som optimal og kostnad. To, to, sju, tre. Ok, da må jeg spille litt med tingene her. Jeg skal sette den til 5000, den til 1500. Så nå det sånn halvautomatisk dette her. Jeg hadde gått an å lage en krysstabell her da, hvor N gikk bortover og sannsynlighetene, eller skal vi se. Ja, det hadde gått an å lage en tabell egentlig med N nedover forskjellige verdier på N, og så fått disse kostnadene i en beregning, men det har jeg ikke orket å lage. Så jeg må være litt manuell her. Jeg har nå 299 eller 3000 i totalkost. Til 31. Så går totalkost. Nå ser jeg at jeg får en 1500 for å overbuke en sjåfør, men jeg får en vesentlig lavere forventet tap ved manko. Totalt 2272. Går vi til 32 der. Så får jeg 3000 for å booke to for mange sjåfører og knapt noe i forventet tap ved manko, men totalen blir større. Så det var 31 der som var optimal. Så det ser ut til å stemme. Det her går bare på å spille med litt forskjellige verdier her sånn. La oss si at du får en avtale med 500 da på for hver sjåfør som du overbuker. Og blir nå optimal N i forhold til å minimere totale kostnad. Ja, da må vi spille litt her. Der vi på 11.49. 15.23. Ja, og da ser du at det kommer til å gå oppover, fordi vi drar på oss 500 kroner per ny sjåfør, så vi kommer ikke noe under dette her ved å legge på flere sjåfører. Så ser det som 32 var det beste. Totalkost ca. 1150 forventet. Ok, i J, da tror jeg vi kommer til siste spørsmål faktisk. Så hovedoppgaven her var vel egentlig å lage dette oppsettet da. Vi skal holde på K og S, men vi skal sykeliggjøre disse sjåførene litt, så vi sier at de i stedet møter opp bare med 93% sannsynlighet. Ja, hva skal vi forvente bør skje med optimale N her nå da? Det virker veldig rimelig at jo større tendens er til at de faller fra, jo flere vil det lønne seg å overbukke, så hvis du spiller litt med oppsettet ditt, så tror jeg, skal vi se, 34. Ja, det ser ut som jeg får N lik 34.
som optimal. Och en kostnad på 2,6 och nå 2,63. Så det var det. Moralen I oppgaven her kanskje at du opererer business, og da det alltid usikkerhet I alle leddene, denne slags. Men det går an å lage ordninger som på en måte prissetter usikkerheten, da. Og så kjøper du deg ut av det ved å lage et eller annet sånn kostnadsbudsjett her, og så kan du minimere kostnadene. Og gjøre det litt mer lønnsomt enn å bare være helt dum og si at vi skal ha 30 sjåfører, så jeg setter 30 på lista og så lever med den usikkerheten. Og du vil se at I alle tilfeller her så vil ja, stort sett alle tilfeller så vil det å reservere 30 sjåfører vil gi deg store kostnader, selv om vi nå setter den her oppå. Tilbake på 0,98 her, sånn. Så du skal ha veldig friske og pliktoppfyllende og oppmøtende sjåfører, for det lønner seg å ikke overbuke en sånn setting som dette her. Ok, da gir vi oss der.